Hei, hei. Velkommen til del 2 av jobbing på svartejakt her på Lillestrøm. Jeg starter nå fra Lillestrøm Torv. Vi skal ha sett kursen mot neste solpe, som ligger faktisk i like B og D om kino. Så vi får bare følge en stor vei nordover. Så vi ser hvor mye, hvor langt, så vi ser om vi kommer oss fram dit. Se her da. Forskjellige håndmatikk her. Hvor kjølig reif tangen. Kari Jaspersen. Veldig interessant. Alright, her har vi første solpen for denne delen. Skal vi se. Der. Skal vi se. Hva skal jeg nå? Vi skal, ja. Vi skal nedover der, vi. Gjennom denne gata der. Der kjører vi på. Ja, så er det faktisk Lillestrøm fotballklubb sin kiners fallflagge. Flagg, ja. Veldig kult. Der har vi neste solpe. Det er bare masse grønne solper her da, så ifølge kartet, skal fyre frem her, så er det bare en blå og en rød, og resten grønn. Ja, det kommer til å ta litt tid, men siden det er veldig mange grønne solper, så bør det nok være veldig enkelt da. Skal vi se hva det skal inn da. Vi skal oppover den veien der, mot nord. Yes, da har vi neste solpe ved en barnehage. Våsand barnehage heter den. Der ja. Skal vi se. Ja, vi skal tilbake til hovedveien igjen. Den er festet rundt et tre neste solpen. Da går vi tilbake, finner en annen vei tilbake til hovedveien. Let's go. Der har vi Sankt Magnus katolske kirke der, og så har vi stolpa festet rundt det her. Veldig fin plass da. Skal vi se. Der ja. Skal vi se, hvor skal vi hen nå? Ja, vi skal Vi skal på andre siden av veien her, og så skal vi faktisk gå lenger mot sør-vest-sør-øst. Der nesten solpen er på en lyktesolpe. Men det ligger rett ved siden av en jernbanelinje. Da går vi dit da. Ja, vi finner leilighetsblokker. Ganske fine. Her er vi nesten solpe. Hvor skal jeg nå? Åja! Vi skal videre bortover dit, vi. Til enden av denne leilighetskomplekset. Ja, nå tror jeg vet hvor jeg er nå. Her har vi Ole Bull-parken. Det er oppkalt etter et av Norges populære fiolister fra 1800-tallet, Ole Bull. Her er vi neste solpe. Skal vi se. Der. La oss bare gå gjennom parken og se om vi kan finne statuen av Ole Bull. Vel, statuen av Ole Bull er ikke her, men neste solpen er faktisk rett borti der. Her har vi neste solpe her. Sånn. Nå skal vi faktisk helt ut av denne
sentrumgrensen, som jeg kan godt si. Vi skal faktisk over til Gjerde på vestsiden, og vi skal faktisk til en liten styrketreningsplass mellom Åråsen stadion og Kjersbohallen og LSK-hallen. Så nå skal vi innom et slags idrettsområde utenfor Lillestrøm. Ja, ja, det gikk det, sa han sted. Da går vi. Nå så jeg foran like rundt forbi, ja, sagt ved siden av Lillestrøm idrettspark. Ta en neste stolpe. Ok. Nå er det på tide å forlate denne situasjonen en liten stund. For vi skal faktisk til et litt omskogsområde som heter Deponi. Og jeg skal gå langs elven Stilla. Så ja. Skal over på noen jorder da. Og så går jeg til siden av forskjellige steder som har noe med som er en del av idrettsparken, altså det er ganske stor her i Lillestrøm. Ja, her har vi et kart over Lillestrøm idrettspark. Og nå står jeg oppå der. Oksefjellet, er det det området heter? Oksefjellet, og så kan jeg følge stien nedover der, sånn. Sørum Fridespark, og så er det ikke gå på jordet. Sørumsjordet, og så er det helt oppå tuppen der. Der ligger det en stolpe. Wow. Yes, det er virkelig svært idrettspark, altså. Det største jeg skal stikke innom. Det største jeg noen gang sannelig har vært borti. Vet du hva? Det er greit. Vi får vel stikke innom her, og der borte har vi en bueskytebane. Man kan lett kjenne igjen med de runde målskivene. Ok, vi skal følge den grusveien langs, det er en tursti da, så det passer veldig bra da. Nedover siden der, så er det bare for hesteryttere. Men her der bort, så kan jeg bare scanne i vei. Der ja. Da er det bare å følge den veien nedover det, til vi kommer til neste stolpe. Og da tar vi oss en liten dekkepause. Å, her har vi. Her gjør det å vise hensyn til de andre. Yes. Ja, ikke sant? Det er vann over, men jeg lurer på om det går an å skanne her fra der jeg står. Jeg vet ikke om det er mulig, men nå må jeg forte meg, for det er ganske bygg rundt her. Nei. Det er så mye mygg her! Det er så mye mygg! Ok, jeg bare skriver koden, altså. Jeg gidder ikke å stå stille for lenge. Jeg bare skriver koden, jeg gidder ikke å bli bød på beina. Skal vi se. Ok, hæ? Jeg må holde meg i bevegelse. Jeg må holde meg i bevegelse på grunn av mygg. Åja, det er kryss her, ja. Kult. Ok, vi skal fortsette fine bortover der. Så det virker som det ikke er plassen for å ta en pause, altså. Det er litt tomt, da. Wow. Se her da. Her er det ganske stort. Det brukes til hesteriding. Hestesport. Wow. Det er veldig imponerende og ganske stort da. At hestesport er også med i denne idrettsparken. Veldig imponerende. Og disse stiene her, det er hestestier. Man kan se et fotavtrykk.
Motavtrykkene. Her er sikkert, her er noen hindringer som hesten hopper over, hesterytteren hopper over. Ja, det er kult. Takk for det nytte trist i tusen, ja. Korksjø. Nei. Kroksjø. Ja, det er den, det er den, det er veldig komplisert å svinge til stien her, altså. Ja, ja. Ja, hva står det her da? Det er så Mangerudtoppen. Mangerudtoppen, ja. Ja. Her står det et skilt der det står utsikten. Jeg må bare se på utsikten over det området her, altså. Wow. Her var det fint, altså. Her var det utrolig fint. Yes. Svær hestesko som hindring, da. Ja. Er det jetfly? Jeg tror jeg ser at det er en jetfly der borte. Ja. Litt spisisk her. Nå tenkte jeg å ta en pause på den krakken der. Nede. Så skal jeg faktisk gå videre. Selvfølgelig stigen nedover der, sånn. Der er det et par stolper. Med tuppen der, der man kan fiske. Da tar vi oss en liten pause, folkens. Yes, da er det på tide, og vi er på det fjerde time nå. Og det er fortsatt en del stolpe igjen. Så vi ser hvor langt det rekker, så får vi innhold det er på Lillestrøm-mappet. Nå er det på tide å gå videre. Vi bare følger stien til neste stolpe, så jeg bare følger stien videre, hit til tuppen. Vel, jeg har kommet frem til neste stolpe som ligger faktisk innover buskassa her. Og når jeg ser på forskjell på de fargene på de bladene, så ja. Det er fortsatt vann her, jo. Å, herregud. Ja, ja. Ser ut som flomvannet ikke har kommet seg helt ned enda. Man kan se på fargene på den nederste delen, og det øverste her, der er det grønt. Det skal vise at flommen har kommet seg helt opp til magetipået. Det har steget ganske mye. Vel, ja, ser ut som jeg fant den stolpen her, så vi får prøve å være litt varsomt her. Nei, jeg klarer ikke å se, men jeg kan se. Ja, jeg kan se hvilke stolpenummer det er, og bokstavnummer det er. Bokstavkoden, så det synes jeg er mye enklere å skrive den ned, da. I stedet for bare å kyke seg ned, for det er ikke som, det er faktisk vann nede ved foten der. Så jeg tar ikke sjansen til å lene meg over, da faller jeg uti. Det vil jeg ikke ha noe av. Skal vi se. Bare skrive den ned. Skal vi se. Skal vi se. Der, ja. Det er rett. Neste stolpe, vi skal faktisk nedover der igjen, og jeg går ikke tilbake. Jeg bare følger stien rundt der, sånn. Ja, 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 det er jo stas det. Og nå skinner sola, og ja. Se på det ødelagte jordet her, da. Det er flommen og ekstremvær hans som har skylden. Og man kan veldig enkelt se hvor vannet var. Det er ganske veldig lett å kjenne på hvor høy vannet var. Ja, ja. Altså, bare helt ærlig, hvis jeg skulle ta på solpevakten i dag og vannet ikke har gått ned, da ville det vært game over, altså. Da kunne jeg ikke hoppe hit og tatt de solpene. Og ja, heldigvis så gikk det bra, da. Så da kan vi bare følge veien videre, da. Å, herregud, der er det også det vannet her, og mye gjørme. Å, jakke mye merkemark som dukter. Å, herregud, det var ganske mye. Å, lord.
her er faktisk veien innover til fiskestedet, og der er det faktisk litt oversvømt, så da jeg får bare spasere videre. Ja, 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 ja. Der borte var jeg i sted. Ja, der var neste solperen. Jeg må holde meg i bevegelse på grunn av den byggen som plager meg. Jeg er faktisk like ved et elv, og det er kvinner han bygg. Ok. Vi bare følger denne veien, følger ned stien til neste solpe. Så blir det ikke et eller annet sted der borte. Åh, herregud. Se her da. Se hvor mye jeg har gått rundt. Det svære området som er omringet med bygg. Her var neste solpe, jeg håper det er den siste. I det fordømte området der. Ah, jeg må sikre, jeg må løpe. Jeg må holde meg i bevegelse, jeg må holde meg i bevegelse. Ok. Skal vi se. Åh, yes. Det var en solpe igjen i dette området. Det er på en rasteplass. Rett foran meg der. Da har jeg tatt det, så har jeg ferdig med hele det området her jeg var. Åh, fytti katta. Åh, herregud, jeg kan se myggen flyvende bak meg. Her, her har vi rasteplassen. Og her er det faktisk en golfbane her ved siden av. Kult. Ok, la oss skanne dette her. Så kommer vi oss videre. Ja, en liten mygg her. Bort! ok! Skal vi se her. Da er det å fortsette oppover. Jeg må holde meg i bevegelse. Vi skal tilbake til friidrettsarenaen. Og så tilbake til sivilisasjonen. I am done. With this whole field. Ok. Her er jeg. Og jeg har gått rundt her. Og bort her. Så nå skal jeg faktisk gå bort til denne friidrettsbanen. Som er i retningen der. Yes, yes. Her bygges det noe etter annet. Jeg aner ikke hva det er, men vi bygger noen nye fotballbaner eller noe sånt. Ok, her har vi neste solpen festet rundt buskassa der. Alright! Ah, det blåser brist i dag. Skal vi se, er jeg ferdig her i idrettsparken? Ja, for søren! Yes, jeg er ferdig! Jeg er ferdig med hele idrettsparken. Så nå er det faktisk bare en liten del, ja det er en stor del nabolaget igjen. Og så er det litt grann i sentrum. Så er jeg ferdig. Åh, fysse katta. Så nå skal vi prøve å finne en vei. Vi skal til en trafosjosk. Skal vi se, vi må bare hjem til finne sted og da må ta rett det, ja. Det ser ut som jeg må hele veien bort til, ja, hele bort til denne fotballstadion, Åråsen stadion. Ja, nå prøver jeg å komme meg dit, for jeg har ikke vært på do på helt siden jeg startet. Ja, for snart fire timer siden. Ja, ja. Det er stas det, det er veldig stas. Så må jeg finne sted og ta en slående pause en del. Pause. Det tok sannelig lang tid å gå hele veien rundt svære åpne plassen. Der vi kan jogge, sykle og hesteryterne. Ja. You know.
Jeg tror jeg tar en pause her nå, ja. Jeg har gått en etter 4 timer. Det føles godt å sitte igjen. Altså, den krakken jeg satt borti i stad, inne i denne hesteanlegget, hesteridningsstedet, den er helt ustødig, så jeg gadd ikke å sitte på. Vel, jeg fant en stein å sitte på, da, så da er det greit å bare ta en pause og stekke litt på tøyet litt og... Ai, ai, ai. Jeg går unna den siste, andre delen her. Den siste delen fra Lillestrøm-mappet. Ja, jeg skal prøve å fullføre resten av mappet i siste del. Så jeg tror det kommer til å gå helt fint, da. Uansett så vil jeg bare si tusen takk for at du så på den andre delen av Robin på Svartjakt Lillestrøm-mappet, del 2. Trykk like på videoen, abonner som ny, så sees vi til en annen video. Ha det bra, folkens!